Vårens vakreste eventyr har gjort sitt, og sommerens sprudlende dyreliv er et tegn på at du går en spennende høstmøte. Århannen har spilt opp til dans som aldri før, og både jeger og hunder kjenner at høsten kryper nærmere. Turen med bikkjene har vært mange for at samarbeidet og samholdet skal være best mulig. Ingenting er bedre enn å lykkes i fellesskap. Høsten er her, båndtvangen er over, og frihetsfølelsen over å kunne dra ut på jakt igjen kribler gjennom kroppen på både to- og firebeinte. Du var flink. Per Høystad, han sto sikkert i 5 minutter før jeg kom opp. Og så lette steggen. Og så får jeg skutt. Jeg så den hoppa ut fra buska, faktisk. Og så apporterte du. Ok, det går en time igjen etter fjellet, altså det går tiuren! Mens jeg filmer denne, så letter det søren meg tiur til tre rett bak her. Men jeg er så fornøyd nå, så det får bare være. Det var ikke det vi skulle ha, men moro ser jeg ikke da.
to bikkjer som ikke vil ha port, da. Åh, det var spennende. Lå bak høven der borte. Og kastet pinne til bikkjene og lokket inn kanadesa på den måten. Kom inn på pent skuddhold, og da ble du blid. Rått. Det en tidlig dag på jakt. Klokka 6:30. Dette så spennende. Nå tåka ligger, og månen lyser opp. Jeg har ikke sett noe til nå, men bikkjen jobber veldig bra. Åse stand. Bikkja sto på 35 meter. Han sto og ventet, for jeg trodde det var blindstand. Eller at han bare satt og dreit eller noe. Så tenkte jeg, gir deg 30 sekunder, og så går jeg opp. Og kommer på 20 meter, og så ser jeg tiden bare. Og jeg drar på første skuddet. Og trodde han fløy videre. Så jeg dro på skudd inn i tetta. Så bare ser jeg bikkja. Ligger på myra, altså. Nei, det her er så herlig. Det er pen årsung, altså. Fytt i grisen. Åh, det der var fett. Svik sto i stand. Åh, det kom noen stopp av hans. Bare stelte seg i stand. Jeg gikk forbi noen stopp, og så begynte han å løpe. Og så løp han forbi sviks. Og så fløy røya. Bare kaos.
Så har det bare vært dritt nå, altså. Det startet, ja. Og så bare greina over meg, bevegte seg. Så det var ful med, ja. Opp og klam hagla, men så... Hvis jeg var et ekorn. Nærmer oss. Jeg fatt akkurat det røy fjær. Spennende. Det var helt rått. Så Svik sto og følte på. Noen som kom ikke opp i situasjonen, han bare sto og så i kamera, og så be Svik som reis, da. Og han stuper etter, og jeg tar den nesten. Så bommer jeg på første skuddet, da. Så tror jeg jeg er borte på andre skuddet. Så jeg går bort og sjekker, og da liker den. Og så er det så deilig, og det er i hvert fall når bikkja står samtidig. Åh! Jeg er så fornøyd! Jeg så noen som stod i stand under granleggen der. Og tenkte jeg, nå lettere nå, så jeg stod meg klar og bare, plutselig bare stuper den i buska. Så tar den selv med haren. Det er helt rått. Han fant ikke snusen av røya, men haren. For tar vi ikke igjen nå. Røy, hare og årønne på en dag. Det er helt vilt. Jeg er så fornøyd. Det er fryktelig siden han driver veser, så prøver vi ikke å få bitten borti. Det var helt rått, altså. Det var vingeskudd, altså. Hun gjemte seg innom bikkene, men... Åh, det føltes deilig nå. Det har gått i så mange timer. Det har... Tja, nesten 20 timer nå på to dager. Det har føltes jeg fortjent, altså. Rett og slett.
Nei, du var så flink, ja. Takk. Nei, det det villeste. Midten av oktober, og så hører jeg bikkja se seg i stand. Og så hører jeg fuglen ferdig med fly, så jeg stuper fram over kneika. Der. Så klarte søren meg sikt og noen så på å ta orrøna. Antagelig så sto de sammen på hver sin side og bare stupte dere på den. Det jo helt vilt. Det var rett og slett ganske brutalt, vil jeg si. Tok hele stjerten på den. For det teamwork vi har. Herregud, altså. Bikkja sto på 130, 140, 150, og så går jeg mot den da. Og plutselig kommer tieren ut av tre. Og så bommer jeg på første skudd, eller tre sto i veien. Ellers så tror jeg det hadde vært et treff. Og følger på andre og får god følelsen og trøkker, og skudder ikke gå. Og så midt i jaktterrenget, og det så deilig å se. En herlig opplevelse, altså. Da vi klare for dagens jaktstart. Tror bikkjen er gira, sett litt pull langs veien, så jeg rimelig gira. Ja, kom ut da. Det der var spennende, han spytte i grisen. Så svik sto, så jeg satt frem av kamera. Og så kommer jeg bort. Og så skjer ikke noe. Og så bare flyr røya ut av treet. Og jeg drar på. Men jeg ser jeg bort inn. Jeg tror den er vingeskutt, så får jeg komme meg bort. Så bare så noen som stupet etter så. Åh, det var moro. Jeg fikk det ganske greit bakfra, altså. Men ikke godt nok. Men godt jeg fikk taken, så.
av spennene hans, så hvordan ikke svore, så tenkte jeg, er det dyr her nå? Eller er det et innsløper? Og så ser jeg bare haren hopper rundt der hvit, og så setter den seg rett der. Jeg tror jeg rakk å slå på kameraen. Det er så deilig! Ja! Mens jeg står og filmer halen, så kommer tiuren og setter seg tre, og det er tiur! Ja! Det er drått! Da får vi gjøre som vi gjorde i stad, rett og slett. Bikkja tok halefjæra da. Det er herlig på tur. Sinker sto og gikk nedefor og stelte meg på kanten av myra og ber om reis, og der flyr opp to rugder, og jeg klarer å bomme på begge to. Nå er lov det også. Perfekt situasjon da. Gå videre rundt bortover myredraget her, og så kommer jeg opp i et sånn lite elvedrag. Og så sto Sviks da, litt usikkert, så går jeg bort igjen, og så ber jeg om reis. Han løper runde, og så enda en runde, og så flyr rygda opp. Og rett imot, og jeg bommer. Skal ikke være lov, og så klarer jeg å dra på et dårlig handelsskudd da, men faen, er det der mulig? Jeg skjøt jo på en overhånd i stand, vet du, i går. Og så plutselig så flyr den fra, jeg trodde det var bom. Men jeg hadde god følelse av at det var treft da. Og så bare står jeg og følger med, og så plutselig bare flyr den rett opp. Og så slipper den begge beina, og så står den på stive vinger. Og så bare detter den ned igjen på sånn 70 meters hold. Så lette jeg i 1,5 time i går, og da ble det mørkt, så jeg ga opp. Tok med hele gjengen i dag, alle 4 bikkjene. Det er min gamle mora mi, kanskje vi ikke går, men jeg tenkte å snute av henne så skulle hun hjelpe meg. Så nå har jeg letet i 1,5 time i dag også. Og da lå den på stive vinger under et tre. Nå har jeg gravd i alle høll og alt mulig, men det er så deilig å finne en påskutt fugl. Og herregud, brukt 3 timer på å finne den her. Så dårlig!
Åh, det var spennende. Snikker sto først, og så kom noen som sto. Og så løp sykst forbi og stelte seg lenger ned i. Så løp jeg på, og så ser man stup og roper ja. Jeg trodde det skulle være 10 ure eller noe sånt da. Så litt rugda inn i teltet, altså. Kom ikke i skudden. Artig. Det var også spennende. Snickers stod i staden, noen som stod i staden, gikk forbi noen stopp, gikk forbi Snickers omtrent, og så be han reise i det, jeg sier ja, og så skjer ingenting. Det der var drit, altså. Jeg fikk beskjed om stand, jeg satt og ventet. Jeg hadde roa Snickers og noen som hadde bedt dem reise. Så er jeg så dum å gå med kamera i handen samtidig. Og der flyr øya rett ut på 15 meter. Og jeg fokler med å få opp glow. Nei, så stod trærne i veien da. Men snart begynner å legge fra det kameraet. Det er fordi jeg er håpløs altså, å drive for å filme og skyte samtidig. Med tunge forhold. Å, fytti grisen. Kort rått for bikkene også, for å si det sånn. Gris for tunge forhold. Å, herregud. Faen kjære, lett av fugl der, og dokk, 3 stykker, og så filmer, og så letter hårhånden på 20 meter foran bikkja, og jeg har lagt frem og haglet for å filme. Det er rimelig vanskelig forhold i dag, det bråker noe så vanvittig når man går. Skare.
Yes! Ah, så flink! Ja, så flink du er! Og det er herlig. Gikk på de tørre plassene og fikk beskjed om sand på 97 meter. Følte bortover og var noen som dekket hele veien bort, derfor det var 6 stor stand. Kommer opp på 40 meter, går opp kulen, og så begynner jeg å gjøre meg klar, så sitter han i tre, og jeg bare smeller den nedpå, og den detter i stand. Detter i stand, sier jeg. Den detter rett ned, for siden jeg blir ikke sånn stå i stand. Det er helt rått. Jeg er så fornøyd nå. Åh, det var helt rått. Bikkja sto i stand, og nei, dæven. Kommer opp og ber om reis, og den flyr opp, og jeg bare, yes! Rett ned! Det er så deilig! Ah, så flink! Ah, så flinke! Det er årets siste jakt her, og vi prøver å finne tyren i dag. Er det en sinnssyk sesong for både meg og Vikne, så... Vi er gira! Thank you.
tre bikkjer sånn. Og så løser vi snikker seg opp. Og så løper jeg på, og så, ser jeg Sviks så lenge borti der. Når jeg kommer løpet seg opp, da flyr han opp. Er det mulig å bomme der da? Hadde jo vært perfekt avslutning på jakta. Takk! Nei, så flink! Superarbeid hele gjengen for et samhold og team. Helt vilt! Det er artig. Jeg har gitt til å lade på tur. Jeg har ikke å le på hva. Jeg måtte meg. Som bakomfilm. Jeg har egen kanal. Jeg er så fornøyd! Woo! Det er jo helt flott at den er aller viktig å stoppe fra. Kom igjen. Du fikk ikke noen skuespiller for å si det sånn. Nei, ikke noe. Skuespiller for å si det sånn. Nei. Bann og drit. Jeg nei til å ta bildet av en gang. Det er ikke mulig å få et fint bilde av meg, vet du.